På NRKs nettsider kunne vi 30. desember lese at Norge planlegger å sende norske styrker til en militær FN-operasjon i Sudan. Statssekretær i Utenriksdepartementet Espen Barth Eide bekrefter i saken at regjeringen har konkrete planer om å sende norske soldater til Sudan, og sier, sitat, «Det er forventet at Norge bidrar dersom FN spør», sitat slutt. Norges engasjement i Sudan, særlig tidligere bistandsminister Hilde Frafjord Johnsons nøkkelrolle i fredsavtalen fra 2005, gjør det naturlig for Norge å fortsatt være sterkt til stede og bidra både politisk og økonomisk. Norge er, som vi vet, tungt engasjert i Afghanistan og vil være det i lang tid fremover. I et foredrag i Oslo Militære Samfunn 10. januar bekreftet forsvarsministeren at vårt bidrag vil ligge på samme nivå i 2011 som i 2010. Slitasjen på personellet, og særlig i Hæren, og den generelle ressursmangelen i Forsvaret, gjør at Høyre mener at deltakelse militært i Sudan er uaktuelt nå. I forbindelse med budsjettframleggelsen i fjor høst, så sa generalinspektøren for Hæren det veldig klart. Enten må ambisjonsnivået i utenlandsoperasjoner reduseres, eller så må det ansettes langt flere. I foredraget 10. januar erkjente også statsråden at det må være balanse mellom utenlandsoppdrag og kapasiteter for at ikke Hæren skal forvitre. Daværende statssekretær i Forsvarsdepartementet, Espen Barth Eide, sa i et intervju med Ny Tid 21. mai i fjor at, sitat, «Deltagelse i internasjonale operasjoner med militære kapasiteter krever lang planleggingshorisont. For Norge er knapphet på personell en hovedutfordring i den sammenheng», sitat slutt. For Høyre er det viktig å understreke at store utenrikspolitiske ambisjoner der Forsvaret er ment å bidra, det koster både penger og personell. Regjeringen har sendt blandet signaler om Norges deltagelse i Sudan, og kan statsråden nå avkrefte eller bekrefte at det foreligger konkrete planer om norsk militær deltagelse i Sudan? Statsråd Grete Faremo. Jeg er veldig glad for den oppmerksomheten Sudan får med dette spørsmålet. Den norske regjeringen, ulike norske sivile organisasjoner har hatt oppmerksomhet rundt og hjelp til Sudan gjennom mange kanaler, gjennom mange år. Selv har jeg gleden av å lede styret for Norsk Folkehjelp, som jo har vært sentral i Sør-Sudan gjennom veldig mange år. Norsk militære er allerede deltakere i dagens FN-situasjon. Vi bidrar med drøye 20 stabsfunksjonærer, og de gjør en viktig innsats. Vi har tett fokus på situasjonen i Sudan, ikke minst folkeavstemningen som ble gjennomført for noen få dager siden, står sentralt i den videre utvikling i Sudan og i en mulig deling av landet. Vi ønsker å følge tett på utviklingen, også dialog med FN om hva som eventuelt trengs i det videre. Det er jo ennå ikke avklart hvorvidt det blir en FN-operasjon i Sudan, også etter en eventuell deling. Hva som vil være et hensiktsmessig bidrag, vil selvsagt også være gjenstand for diskusjon, ikke bare fra Norge, men også fra andre land i det internasjonale samfunnet. Vi utelukker ikke et bidrag fra Norge. Vi er svært opptatt av likevel å finne ut hva slags bidrag er mest hensiktsmessig i et land som også savner infrastruktur, struktur på veldig mange områder, også det sikkerhetspolitiske. Slik at det er for tidlig å varsle at et bidrag vil eventuelt se slik ut, eller sånn, men hvor vi vil ha en løpende dialog, ikke minst med FN og andre land, om hva som kan være et hensiktsmessig og riktig bidrag, om det blir aktuelt. Eriksen Søreide til oppfølging. Det var åpenbart ikke for tidlig for statssekretær i Utenriksdepartementet Espen Barth Eide å varsle at regjeringen nå jobber med konkrete planer for hvordan Norge skal bidra militært i en FN-operasjon i Sudan. Og det var det mitt spørsmål også gikk på. Jeg er fullstendig klar over at vi har 20 stabsoffiserer i UNMIS, og de har vært der over lang tid.
Men det nå snakkes om, jo et større militært bidrag med flere soldater, der vi da skal eventuelt bidra i en FN-operasjon. Og jeg vil gjenta det jeg sa, nemlig at sånn som situasjonen i det norske forsvaret i dag, på grunn av vårt sterke engasjement i Afghanistan, og på grunn av at vi har store utfordringer med å fylle opp de stillingene og få slitasjen ned på personellet, så det uaktuelt for Høyre å gi sin støtte til et militært bidrag i FN-regi i Sudan nå. Telemarks bataljon mangler omtrent en tropp i hvert kompani, og situasjonen tilsvarende for Panserbataljonen. De kanskje 2 viktigste styrkebrødene vi har til utenlandsoppdrag. Så situasjonen tilsier ikke at Norge skal gå inn der nå, og jeg ber igjen statsråden bekrefte eller avkrefte om det foreligger konkrete planer fra norsk side nå. Statsråd Faremo. Det foreligger ikke konkrete planer om et større militært bidrag i Sudan i 2012. Rett og slett med utgangspunkt i den tid det tar for å stille opp et godt bidrag, og som også spørreren peker på, de utfordringene vi har, ikke minst i Afghanistan. Det også viktig for oss å lytte til hva som Sudan og sudaneserne trenger. Og også i dialogen med andre land så prøver vi å søke om det mulige samarbeidsløsninger, hvor Norge kan gå inn med bidrag i en slik samarbeidskonstellasjon. Og igjen tilbake til sikkerhetssektorreform. Jeg tror utviklingen for Sudan vil både kreve systematisk, strukturell, institusjonell støtte på like fot med, og i tillegg til eventuelle rene militære bidrag.